alt det tullet som vi gjør utad. Han hørte at det her det ekte. Træk pusten godt ind gennem næsen. Pust ud. Drittmaskinens reise starta i en rasert lagerbygning i Møllendalsvegen, Bergen. Mannen som skulle bli stemma til bandet Grindadrap, hadde i en årrekke arbeid med et estetisk univers tufta på Dylansk lyrisisme og punk og hardcore estetikk. Sammen med to musikere han hadde kjent siden barneåra, trommeslager Snøføk og gitarist og produsent Australopithecus, starta han Drittmaskinens i ferd. Jeg og Snøføk, vi har vært musikere i veldig lang tid. Vi så med en gang at det her var noe annet, så vi syntes det var litt viktig å bare kjøre på med en gang. Sorte Rød hjalp til på visuelle ting. Jeg hjalp til på visuelle ting. Jeg tok produksjonen og sånt. Så spilte vi inn, og begynte å sende rundt. Drittmaskin ble et verktøy for å kanalisere tankene og poesien til den skarpe og eksentriske frontfiguren Grindadrap. De 3 kjernemedlemmene kjørte et strengt kreativt regime for å oppnå det lydbildet og den estetikken de hadde i sikte. Og de 2 som skulle fylle andre gitar- og bassroller, måtte innrette seg etter dette og tro på denne visjonen. For meg så det 3 ting som betyr veldig mye. Og det kunsten selvfølgelig, musikken, rettferdighet og det ærlighet. Og det skinner jo tydelig gjennom tekstene til Grindadrap, dette budskapet her. Drittmaskin, ført an av Grindadrap, Snøføk og Australopithecus, gikk raskt i gang med produksjonen av de første singlene. Fuck Reform 94, Hold kjeft når du snakker til meg, Nordfjord 1999 og Kutt i støttekontaktordninga. Settlista, vi kjører på støttekontakt, klart, ferdig, gå! Første gang jeg hørte Drittmaskin, så ble jeg veldig imponert. Altså, jeg veldig glad i sånn musikk, da. Og det var kult å se hvordan de liksom klarte å få frem den der slags råttende lyden. Og så det tekstene deres, da. Hvis du virkelig lytter litt etter, så legger du merke til at det er litt mer dybde, og de faktisk synger om ting som litt viktige.
Helt fra starten skapte låtene reaksjoner, grunnet innholdet i tekstene og det til tider ekstreme lydbildet. Lyttere fra hele landet strømmer til, men det skapte også interesse og reaksjoner hos akademikere, så vel som hos politikere. Drittmaskin, det jo bandet som virkelig har repolitisert et ellers tannløst, konformt og systemvennlig Musikk-Norge, etter min mening. Bandet og, ikke minst vokalisten og låtskriveren Grinda Drap har jo en sterk og kritisk stemme som snakker en underprivilegert sak og som snakker om makta midt imot. Og spor av kutt i eiendomsskatt, kutt i støttekontakt, Fuck Reform 94 og Giftlokk vel kanskje de beste eksempler på dette. Men gjennom flere andre sporplater, og som også albumtitelen Sosial prolaps viser til, så dissekerer bandet samfunnets strukturer og eksponerer de skeive maktfordelingene og sosiale forskjellene som det alt for lenge har vært stilt om i norsk musikk. Med inspirasjon fra eldre punk og metall, så kom låt etter låt, og Grinda Drap og bandet jobbet som besatte med å produsere albumet Sosial prolaps. Welcome to this live instrumentation. Hvor kameraen egentlig? Nå har ikke akkurat støyt black metal min daglige dose moro, men det var bare et eller annet med den titelen på låten Hold kjeft når du snakker til meg som virkelig traff meg. Det en veldig kul låt, og den gjør alle de harde, aggressive tingene på riktig måte uten at det blir en slags sånn pubertal macho-greie. Altså får jo meg egentlig til å tenke litt i de vanlige tingene som jeg var opptatt før type punk-ting, Bad Brains og det en veldig kul låt. Tekstene strømte ut av Grinda Drap, og hun jobbet som besatt med Drittmaskin-prosjektet. Albumet Sosial prolaps ble det store spøkelset som hang over han, men også en rensing. Med et stadig voksende låtrepertoar steig og presset på bandmedlemmene, og flere trakk seg underveis. Ljå Dryle, som var med i den første inkarnasjonen av bandet som bassist og sanger,
Plasmabass, som spilte en periode og var sentral i sideprosjektet Malte Horer. Og til slutt Fond, som var med i en overgangsfase på bass, gitar og trommer etter behov. Jeg var jo med i Drittmaskin fra starten av, som bassist. Men jeg måtte forlate bandet, fordi Grindadrap ble for voldsom for meg. Og det var ikke uforventet for et så genialt kaliber. Må få gjøre ting på sin måte. Og det er jeg glad for, fordi nå kan jeg på en måte nyte musikken de kommer fra, eller som publikum da. Og uten å på en måte streve med det monstret som jeg føler kommer fram under øvingene og ja. Med et manisk fokus arbeider gitarist Australopithecus og Grindadrap med låtene. Endeløs terping på overganger, fraseringer og arrangement. Trommeslager Snøføk inntok en rolle som megler og den som balanserte de to andre medlemmene. Jeg sier noe om Grindadrap. Jeg har ikke så mye å si om Jeg har ikke så mye å si om Grindadrap. Nei. Tilveksten av Sorte Død på bass og Feite Fils på gitar førte til at bandet fant en harmoni og dynamikk som gjorde at arbeidet med plata Sosial Prolaps kunne fortsette. Gjennom internett og konserter nådde de første låtene ut, og tekstene og energien bandet leverte resonerte sterkt hos lytterne. Første gang jeg hørte Drittmaskin. Jeg var på Chagall. Satt og nøt et bedre glass vin. Så kom de der bandet her på scenen. Jeg var nødt til å styrte vin og løpe bort og kjenne kraften til Grindadrap. Den unike sammenstillingen av Grindadrap sin lyrikk, Snøføk sin signatursterke tromming og Australopithecus sin produksjon og meloditøft ga bandet trua på arbeidet de gjorde. Viktigste greia med Drittmaskin, det er jo
Grindedrap. Vanskelig å jobbe med til tider. Utrolig kvalitetsbevisst, perfeksjonist. Alt jobbes ned til minste detalj. Helt fra starten var Grindedrap tydelig på at hans rolle skulle være på scenen, i lydopptaker og i tekstene. Og han ønsket aldri å stille til intervju eller å måtte forklare musikken for andre. Grindedrap og Australopithecus formet en ideologi og et musikkfilosofisk fundament for alt som ble produsert under drittmaskinfana. I dette fundamentet lå en avsky for utstyrsjåleri, instrumentfokus og en elsk for gjør-det-sjøl-estetikk og organisk analoge låtstrukturer. Spill på Squire, for eksempel. Spill på Epiphone, for pokker. Det er ikke utstyret som gjør deg god. Jeg tror det er veldig mange musikere i dag som bruker mye mer tid på musikkbutikker og lære seg om det tekniske ved et instrument i stedet for å spille og bli god å synge og god å skrive tekster, god å lage låter. Det er en glemt kunst i dag. Gjennom konsertene og låtene til Drittmaskin ble Grindedrap en myteomspunnet og for mange en skremmende skikkelse. Da vi spilte med Drittmaskin sist, så husker jeg ikke så mye i dag etter fulle. Men de virker jævlig deppa på noe. Jævlig deppa. Feite Fils var den siste som kom inn i bandet. Jeg har sett vi hadde kommet i gang da, så mener jeg husker at Grindedrap, han var ikke til stede i de første øvingene som jeg var med på, med Snøfuck og Sortedød og Australopithecus. Jeg kjente heller ikke Grindedrap på den tiden. Det eneste måten jeg kjente han på, det var via tekstene hans og måten han formidlet dem på. Så det er klart jeg var ganske smånervøs for å møte han. Med gitarist Feite Fils og bassist Sortedød inne fikk bandet momentum. Og det tok ikke lange tider før radioprogram og magasin fattet interesse for musikken. Etter å ha spilt inn en ny vri på låten Slime, kom låta Giftlokk ut som singel digitalt. Altså, det pokker meg folk å høre på det. Drittmaskin fant jeg når jeg drev og lette på Urørt, for jeg pleier hele tiden å prøve å finne nye band. Og da fant jeg dem, og da det var Giftlokk, og det er 100 år siden. Vi kaller det seg da for et politisk punk- og metalband fra Sunnhordaland, et lavtersamvær, trivsel, fart, energi, sosialrealisme og samfunnskritikk, frontet av den poetiske og empatiske. Totto i NRK tok det inn og ga oss tid på lufta. Jeg tror han skjønte greia. Og Ruben Gran, en dritbra fyr, og han også tok det inn og løftet det fram og hørte på en måte meningen bak det vi drev med. Alt det tullet som vi gjør utad. Han hørte at det her det er ekte. Og han har inspirert oss veldig også. Han spilte Ty Seagal og fortalte litt om In The Red Records, plateselskapet. Så begynte jeg å grave i In The Red. Jeg falt pladask for et band, Zigzags. De står igjen på YouTube, de står i en
en varebil og spille låter veldig tett. Så Ruben åpnet en liten dør der. Jeg begynte å skrive med Jed, jeg og Gründerdrap. Vi reiste til Amsterdam. Og så de der, møtte de. Vi lånte en melodi med de Slime, en EP som de ga ut. So these guys wrote us from fucking somewhere in Norway. I didn't know where exactly, but they said, hey, we're gonna cover your song Slime and we're gonna change the lyrics and it's gonna be about our town, Bergen, and the pollution problem. So I was like, sure, whatever, fuck it, do it, you know. Giftlokk for eksempel, som jeg er veldig glad I, hvor de da snur hele den der klimafornekter-pisspreiket på hodet. Det er dritkult. Vi spurte om han hadde lyst til å spille litt, bidra litt på plata. Så vi sendte noen sanger, og så jobbet han med album for Zigzag, og snek inn en session med Fuck Reform, da, som han spiller på. Og det er jo vi veldig stolt av, og det sender vi en liten, pitteliten takk til Ruben. And then we went to Europe and toured, and they showed up at the Amsterdam show, and we were playing in Oslo later, and we, you know, us being Americans, you know, we don't know where, like, anything is, sort of distance-wise, and we were like, why the fuck are you guys coming to Amsterdam to, like, see us when you could just go to Oslo? And they're like, oh, dude, it's easier, and there's, like, better drugs and shit here in Amsterdam anyways, and we're like, fuck it, and they just wanted to party, so they came to the show. It was rad, and we hung out, and then they sent me some shit to play guitar on, and, you know, I don't know where Bergen is, but I grew up in a small town in eastern Washington state, and then, you know, we're all from kind of like weird areas, and I don't know Bergen, but I kind of get the vibe of it from these two. Raud, gitarrist I black metal-bandet Abbat, som tidligere hadde delt studio med Australopithecus, kom også inn I albumprosjektet. Han bidrar med en gitarsolo på låten «Hjertet mitt slår». California-baserte kunstneren Wooden Cyclops ble kontaktet, og han skapte det visuelle universet som skulle stå til plata sitt konsept. Wooden Cyclops here. Just finished all the ink for the back of the Drip Maskin album. Colors up next. Ready, Beastman? So I started out with all pencil, so I drew everything in, and then I went over it with my Pentel brush pen, and now I'm going to erase all the pencil. Now I'm going to be going over it with Prismacolor markers as usual.
Motherfucking Dunzo! This is so fucking boring. I siste ledd ble analogtrollmannen Robert Jønnum teken inn for å sammenfatte produksjonen og klargjøre alt til vinyl og digitalutgjevinger. Det var viktig for bandet å videreføre det unike i bandet sin tilnærming til punk og hardcore, og her ble Robert Jønnum sin tidligere erfaring viktig. Hitmaskin er et band som sier noe om livet vi lever, om kampen vi alle står i, og om følelsen av nederlag av å kjempe imot.
til å høre deres nye musikk. Support Drittmaskin!